Det var vel en av de få tingene da Kjell Arne spurte om. Da. Og da spurte han om det hadde passa, da. For da var det sjansen hans da, til å kunne komme da, og så se på han. Da. Og da bestemte vi jo det, og dessverre så skjedde jo det som skjedde. Da. Og jeg tror nok det at jeg kommer nok til å kjøre ut der på det er på lørdag med en del forskjellige følelser, absolutt. Nei, det kjentes vel ut på forhånd at seiersjansene forsvant vel en smule med tanke på sjuende spor. Men jeg tenker, har vi slått Bold Eagle før, så kan vi ta en unns i år. Der er bilen släppt fältet, de är iväg då i Olympiatravets final. I andra spår 7, Lionel. Så ser det ut när vi har drygt 900 meter kvar. Sist i andra spår 7, Lionel. Sist invändigt 10, Kadett CD. De provar också i vida spår, det är nummer 7, Lionel, som kommer i fjärde spår, i tredje spår 8, Your Highness. De är i bredd här vid upploppets början, 5 Nadal Broline leder, mindre än 200 meter kvar. De kommer längre ut i banan, här kommer 2 Easy Speed på stretchen. Här kommer 7, Lionel längst ut, 7 Lionel med grepp för 8, Your Highness. Det blir norsk seger, 7 Lionel! Jeg må si, han kjente så jævlig pigg, eller veldig, i inngangen i siste svingen der, og med en gang som jeg dro ut utgangen av svingen der, så er han eksplodert, og jeg må si, jeg tenkte siste 25 meterne på Kjell Arne.